Velkommen til 5080 sin julekalender, eller adventskalender, som noen av dere irriterende seere vil ha det til. Det har vært utrolig mye kontrovers omkring denne kalenderen. Derfor har vi på ny fått besøk av importøren av denne kalenderen, Bjørn Mile Løvland. Du har noe du vil si. Jeg har fått med meg de ubehagelighetene du har vært igjennom nå etter hvert i kontakt. Ubehageligheter? Jeg har vært på sykehus! Ja, jeg fikk med meg det, og i den forbindelse så har jeg fått tag i, la oss kalle det, motgiften til kalenderen her, som vil hjelpe mot aller fleste bivirkningene du kan. Så hvis jeg tar den, så kan vi i fremtiden kunne spise... Det er godt å høre. Da åpner vi luke nummer 13. Skal vi se, dette er for en liten nisse. Yes, det var en liten nisse. En nisse. Og den skal vi som kjent sende til Redd Barna. Oi, du må ikke vente en time før du... En time? Mellom. Hva? Før du... Nei. Au! Ah!